En tredjedel av det faste mannskapet som egentlig skulle vært stridsklar, var til stede på forten. Så det har jo gjerne litt å si på hvordan utfoldet var. Alt etter Kvarven fort. Det ser ut som at det er en sånn bitte liten skuff. Men det er jo så klart Kvarven som er der borte. Vi ser bak treet der. Vi ser Askebroen, og så til venstre. Det svære fjellet der, det er Kvarven fort. Det er der jeg var i den forrige videoen min. Vi får ta oss og kikke litt, se om vi finner noe. Veldig sånn halvveis industrielt område nå, ser jeg, så får ikke helt den samme feelingen, i hvert fall ikke jeg. Men jeg skal prøve å dra noe ut av det, og så får vi se hvordan sluttresultatet blir. Da ser det ut som det er litt ro her, så prøver vi med litt historie før bråket begynner igjen, vinkelkutteren og båten og maskin og alt. Hellen fort, Kvarven fort og Sandviksbatteriet var som kjent en del av Bergens befestning. Det må ikke misforstås med Bergen festning. Bergen festning er noe som tilhører middelalderen, og ikke Bergens befestning, som da ble etablert som Kvarven fort i 1895 begynte byggingen der. Og Hellen fort og Sandviksbatteriet ble etablert i 1898 til 1903. Her på Hellen fort så var det kaptein K.M. Valde som var fortssjef, og han etablerte 3 21 cm kanoner. Det var en mitraljøsetropp her, det var sambandspersonell og lyskasterpersonell. Det var også noe administrativt personell her. Og bemanningen her på Hellen fort, det var 10 offiserer og 83 korporaler og menige. Når invasjonen av Bergen og Norge fant sted, eller beleiringen av Bergen og invasjonen av Norge fant sted, så hadde de permittert ganske masse personell fra fortene. Det var vel cirka 1/3 av den opprinnelige stridsklare bemanningen. Den var da permittert. Han som holder på med bassenget, han er vekke. Båten er vekke, men da måtte selvfølgelig det herlige vestlandsværet komme tilbake. Det er så deilig å komme fra Bergen. 1. mars 1940 så ble de fleste korporaler og menige dimittert fra samtlige fort i Bergen, og det samme skjedde 1. april med befalet. Dette burde kanskje ikke blitt gjort. Kanskje utfallet hadde blitt litt bedre hvis vi hadde vært bemannet med full styrke. Hvem vet? Historien gikk noe sånn som gikk. 8. april 1940 så fikk Bergen festning alarmerende meldinger, og de fikk beskjed om kvelden å gå i skarp beredskap, altså beredskap 2, og den meldingen gikk også videre til Kvarven fort og Hellen fort. Kommandanten beordret brisantgranatene heist opp i øverste nivå, der 21 og 24 cm var oppstilt. Torpedobåten Brand fikk ordre om å erstatte torpedobatteriet på Kvarvenpunkten, som jeg snakket om i den forrige filmen, Kvarven fort. Så var det batteriet da ikke satt i bruk, og gjorde det da enda mer mulig for krigsskipene å erobre Bergen på en enkel måte. Rapport i ettertid viser at torpedobåten ble tvunget til kai på Laksevåg uten mulighet til å avføre et torpedoangrep. Andre kilder sier at båten hadde hatt en mulighet til å utføre et angrep, men hvem vet, og nå er vi i 2021, så det spiller egentlig ingen rolle.
9. april ca. 01:30 så var kommandanten vært på Kvarven fort og inspirert batteriet. Han fikk da melding per telefon om at 7 krigsskip var blitt observert i innseilingen ved Korsfjorden. Sjef SFT2 beordret ildgivning, men kommandanten kunne bare beklage siden lyskasterstasjonen ved Mattoppen ikke var satt opp ennå. Så de kunne ikke avfyre skudd før skipene da var passert Stangen fyr. Krigsskipene ble meldt fra flere stasjoner, og Lerøy fort var en av de. De skjøt først varselskudd, så åpnet de ild mot 3 fartøy, uten at de fartøyene besvarte ilden. Det var ca. 15 skudd på 5 minutter som ble avfyrt, og ilden ble ikke returnert fra krigsskipene. Klokken 01:45 9. april så meldte samtlige fort og batterier seg klar til strid. Og som vi vet, ca. 02:15 så hadde Lerøy fort avfyrt ild mot de tyske krigsskipene som var på vei inn mot Bergen. Som jeg snakket om i den forrige filmen min, Kvarven fort, så var det ca. 03:50 at de første skipene kom. Og rundt Stangenlykt så kom det 2 lasteskip, og det var vanskelig for militærpersonell å si om dette var nøytrale båter, eller om det var tyske krigsmaskiner som var skjult med mannskapet på vei inn fjorden. Så det var dårlige lysforhold, det var på natten, det var gjerne litt skodde, så det var masse tilfeldigheter, og i tillegg så virket jo ikke dette her torpedobatteriet. Det var masse ting som ikke var så det skulle ha vært. Bemanningen for eksempel, sant? En tredjedel av bemanningen var på fortene. Mange var fått permisjon. Det var dårlig opplæring, dårlig vedlikehold, fordi at man forventet egentlig ikke at det skulle skje. Det litt den typiske norske naiviteten, og sikkert naivitet rundt om resten av verden i forhold til en sånn krig, da. Men vi nordmenn kjent for å være litt naiv, og jeg tror kanskje at den naiviteten, den beit oss litt i ræven før invasjonen til andre verdenskrig. Så jeg tror ikke det hadde skjedd i dag, militært sett, at de hadde fått lov å stoppe unna med så lite. Så det var det. Hellen fort, det skal jeg prate litt om i etterkrigstid, hva det ble brukt til. Så finner meg en annen plass, begynner å bli litt småsulten. Dere vet meg om mat. Jeg glemmer jo å spise helt til jeg har nådd kjelleren. Og nå har jeg brukt ca. 125 klipp for å klare å si det lille jeg har sagt nå. Og det betyr jo bare en ting, at jeg nødt til å få i meg noe mat, for nå det down below. Så vi prates etterpå når jeg har fått i meg noe mat. Det var godt å komme seg inn litt. Jeg så av og på dette været i dag. Da var det egentlig oppe på Sandviksbatteriet også. Kvarven fort, det var egentlig den fineste dagen, og da gikk det veldig bra. Men jeg føler at jeg har fått tatt litt av alle 3 fortene. Det tonnevis med informasjon, masse litt personlige historiefortellinger jeg kunne tatt med fra folk som har vært her, litt på Kvarven fort. Men da varer bare videoene i timesvis, og da regner jeg med at dere hopper av. Hoppet av for lenge siden. Dere har sikkert hoppet av nå også. 10 minutter, ferdig. Men jeg har i hvert fall fått gjort det som jeg satt meg som mål, og det var å lage en liten historie om forten i Bergen, den indre befestningen, tilbake fra unionstiden og frem til andre verdenskrig. Og faktisk litt videre også. Her som jeg sitter nå på Hellen fort, det ble jo okkupert av tyskerne, sånn som Kvarven fort og Sandviksbatteriet. Denne plassen var litt spesiell for tyskerne, for han var strategisk plassert i forhold til luftvern. Så de hadde veldig god oversikt på Hellen fort i forhold til flyene sine, og drive luftvern i forhold til okkupasjonen av Bergen. Langdrygelig fortalt. Når andre verdenskrig var over, så var det vel i 1947, så var det artilleriskolen som overtok her, og de holdt på her frem til 1959, tror jeg det var. Og etter 1959 så ble dette et
et område for folk som hadde lyst til å gå på tur. Det har vært noen regnfulle dager, tåkedager. Kvarven fort var en fantastisk dag. Jeg brukte vel en 8,5-9 timer der oppe. Jeg brukte jeg tipper vel en 6-7 timer oppe på Sandviksbatteriet, og her nå har jeg vel brukt noenlunde det samme. Så jeg nærmer meg vel rundt en 20 pluss timer i marsjing og videolaging på plass. Og så det hjem å sitte seg ned og redigere for å bli ferdig med denne videoen her som du ser. Pluss kvarven fort, så har jeg vel brukt gjerne en 50-60 timer totalt bare på redigering og klipping. Så det tar tid, men igjen, jeg en amatør, så det tar ekstra lang tid for meg. For jeg må klippe og ta vekk og på igjen, og så tilbake igjen, og så sitte på lyd og hente lydklipp og lære seg gangen. Det å finne sin stil i forhold til hvordan du lager videoer. Sånn det. Dette jo en ypperlig fin plass om sommeren. De holder på å restaurere et utendørsbasseng her med naturstein rundt ytterkant, veldig fint. Og så har du en liten strand her borte som du har sett på videoen. Og hvis du har hoppet veldig mye, så kan hende du har hoppet over det. Det en liten strandlinje her borte med Kjelsand, veldig fint. Så dette en plass verdt å besøke på sommersdag. Selvfølgelig, nå vi inne i den kung-flu-tiden vår, så ta hensyn hvis dere går her, ha munnbind med dere og hold avstand. Sikkert noen som uenig, men vi nødt til å gå i en eller annen samme retning, ellers så finner vi aldri ut hva som riktig. Så hvis alle sammen skal ha meninger og alle sammen skal gjøre som de vil, så kommer vi aldri til å bli kvitt dette problemet. Enten det feil eller gale den retningen vi går i. Så bruk munnbind, hold avstand, ikke ta unødige risker og følg retningslinjene. Og så får vi heller ta det i ettertid det vi mener gikk gale. Vi kan ikke alle bare gi FN, for da blir vi aldri kvitt det. Og vi finner aldri ut hva som virker. Så da takker jeg for meg, nå babler jeg i vei, mas litt for mye. Jeg håper dere abonnerer, og de som har abonnert den siste tiden setter ufattelig stor pris på det. Det kjempekjekt at dere gjør det. Jeg som sagt amatør, jeg prøver å lære å bli bedre. Jeg bruker mye tid på dette her. Som sagt, alle de timene jeg har brukt å trakke rundt og redigere bare på disse 2 videoene. Jeg bruker like mye tid på alt det andre jeg gjør, for jeg prøver å gjøre det så godt jeg kan. Og jeg aldri fornøyd. Det ikke det at jeg bryter meg selv ned at jeg ikke fornøyd, men jeg har et indre driv som sier at jeg alltid skal bli bedre. Så jeg prøver på en måte å være ydmyk på den måten. Noen misoppfatter gjerne den ydmykheten min som at det dårlig selvbilde, eller jeg føler jeg må unnskylde meg, eller snakke ned om det jeg gjør. Det helt feil. Det bare en måte jeg på. Så det ble litt personlig. Jeg skal snakke litt mer om meg selv som person i noen videoer senere, helt fra barndommen av, helt tilbake til jeg var 2 år gammel og ble glemt i en barnevogn. Så det en historie i seg selv opp til jeg ble, ja, egentlig helt til nå. Så fortiden følger deg. Så det kommer en video om det når jeg klar for det. Så da avslutter jeg. Jeg har en god times kjøring hjem. Og dritaværet, det kommer jo selvfølgelig igjen nå. Men nå babler jeg bare. Så da snakkes vi. Jeg håper lyden har vært bra under disse siste videoene mine. Jeg kjøpte meg en ny mikrofon. Det koster penger dette her, men det verdt det, og det kjempegøy. Jeg forventer ikke at dere skal like alle videoene jeg legger ut, og synes at det fantastisk bra alt jeg gjør. Men det det små detaljer som gjør i hver video at jeg ser at jeg gjerne tar små steg. Det det jeg ute etter. Så om dere liker det, superkjempebra. Det kan. Men ellers så bare koser jeg meg. Det viktig å finne på noe i disse tidene her med kung-fluen. Føle at du gjør noe annet når egentlig den verden du vant til revet fra deg til en viss grad. Men for meg så det egentlig gått motsatt vei. Jeg gikk fra et treningsstudio og filmet inne på et treningsstudio til å ta kameraet med meg ut og utforske verden. Og da prates vi, så snakkes vi neste gang.